begynt for andre sitt. Ja, det blir som å stille sitting. Du mener sittestilling? Ja, det jo. Ja, det er rart med det. Så nydelig vær vi har fått på. Men det var ikke så verst i går heller. Nei, det har i grunn ikke vært så verst, bortsett fra her om dagen. Nei, det har gått med litt regnvær iblant også da. Ja, du vet alt. For dyra, ikke sant? Oi, oi, oi. Og nok en gang står jeg vel bare her og babler. Du har vel sluttet å høre for lenge siden, du? Kom bare med, oi, oi, jo da. Som uansett hva jeg sier, ikke sant, din overlegne, fettspisende kurumpe. Oi, oi, jo da, men... Se så fint. Her går dyrene i det fri, på marken, i fred og harmoni. Oi. Oi, oi. Der står visst maten din og dra maten min, og driter maten din. Thank you.
Gjør noe av, Torbjørn. Vi nekter å betale hvis vi ikke får vite hva vi har spist. Nekter dere å betale! Det er greit, da. Jeg føler meg dårlig. Jeg har kaldsvetter og... Trekk svetten med denne. Det der var en tusen, da. Ja, ja. Nå klarer vi spist og spist. Hvor fanger? Hva blir det dessert på husets regning? Vi har ikke dessert igjen. Jo da, da gir vi dessert og braver. Nei da, vi er kjempeutsatt. Er det? Nei. Åja, nå skjønner jeg. Vi har ikke mer dessert igjen, vi. Vi er tomme. Vi nekter å fjerne oss før vi får vite hva vi har spist. Bra, Torbjørn. Si det, Venke. Dere fikk nummer 18. Pizza! Det vi spiste kom sammen med poteter og saus. Pizza med poteter og saus, det er nummer 18. Bra, Venke. Takk, Sven Robert. Og lekekammerater. Rødbeter, poteter og hud. Kålabir passer godt til dette. En må også passe på at barna har passelig med klær. En kan stå ute hele høsten, selv om det skulle komme her og sånt. Snart skal barnet lære å sitte på potte. Da passer jobben trygt og kastes i bunn til påkeren. Oppbevaring er vanskelig. Noen sender dem i barnehage. Hei og velkommen til kunnskapskonkurranse. Tusen takk. Iselin, hvordan er det med deg og ditt kunnskap? Altså, mitt og kunnskap. Kunnskap, det er jo noe man kan ha klær i. Kristin, er det noen som du ser på som en trussel her inne på hotellet? Jeg synes han Ken er veldig skummel da. Nei, vi har akkurat en deltaker da. Ok. Men dere, er dere klare? Ja. Ja, så han Kristian er med, han er alltid klar for en skikkelig utfordring, så det er bare å passe seg for kongen er tilbake på hotellet. Og han kjenner en kar som er langt og vil fram, som ikke vet at du er kjent fra hans til ham. Tune din, tune ram, tune deg, en liten innhør, fra hørens familie, en liten innhør, for ham. Til det første på kalkene, Jonna, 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 Jon
Vi skal gå som over. Aldri se dem forover. Må aldri passe på.